Hansen. Jeg har vært registrert oppretter siden 2008. I løpet av de årene så har man jo fått en del erfaring, og derfor kjører jeg noen videokurs om forskjellige tema som blir spurt om ofte. Kan man lære en bengalkatt å like bading, reise med bil eller å elske ture? Svaret selvfølgelig ja. Kort fortalt så handler det om tilvenning fra katta er ung. Det er også mulig å lære voksne bengalkatter nye ting, men det er derimot litt dårligere sjanse for å få dem til å trives med ting som ikke inngår i de vanlige vanene deres. Katter er vanedyr, og de blir vel helst litt mer sær med alderen. Nye ting oppleves ofte som skummelt for voksne katter. Kattunger er derimot veldig nysgjerrige og har litt overmot, sånn at hvis det tilrettelegges med tid, og så unngår man frykten deres, og dermed kan de inngå i nye vaner. Og jo mer en bengalkatt lærer å takle fra de er små, jo bedre ressurser har de til å tåle utfordringer i voksen alder. Og særlig det med reise er veldig viktig å lære dem fra de er små, for at det er jo tilfeller hvor, selv om ikke du kanskje reiser så mye selv, så kan det jo hende at den plutselig vil behøve team hos veterinær og sånn som det, og da er det greit at en syk eller dårlig katt slipper å bli ekstra stresset med at den skal reise fordi den ikke er vant til det. Det finnes også noen få bengalkatter som unntaksvis dessverre aldri ser ut til å bli trygge på noe nytt. Det henger gjerne sammen med at de ikke hadde nok god kontakt med mennesker fra de var helt små. Og det er gjerne før 6 ukers alderen. Og enkelte linjer kan være mer sky av seg, og det krever jo da at en oppdretter har vært veldig ansvarlig og vektlagt sosialisering fra dag 1. Tilvenning til bading. Legg til rette for at katten skal ha det så behagelig som mulig under tilvenninger. Kort ned til korte seanser i begynnelsen. Aldri tving redde dyr, eller bli for ivrig de første gangene. Ikke la vannkranen stå og bruse. Den freselyden kan skremme en katt. Det er ganske naturlig at sånne nye ting må være mest mulig behagelig. En stille eller rennende og sildrende vann fra vannkranen for eksempel, kan derimot lukke en kattunge til å leke med vannet. Og da har du et kjempegodt utgangspunkt for å øve videre. Husk bare å ikke la katter eller kattunger særlig ha tilgang til for eksempel åpne toaletter når de er små, for enkelte kan faktisk falle ned i og få problemer med å komme seg ut. Så ha badedøra igjen mens de er små. Husk at vannet må ha kroppstemperatur, det vil si at det ikke skal kjennes varmt eller kaldt når du stikker hånda i vannet og kjenner på det. Her må man være veldig forsiktig, fordi hvis man begynner med et dårlig utgangspunkt, at det er for varmt, så den brenner seg, eller for kaldt, hvor det er veldig ubehagelig, så er det vanskelig senere å få dem til å være interessert i noe vann. Bruker du et kar, så sørg for at det kun er noen få centimeter dybde med vann i begynnelsen. Og det er jo selvfølgelig, særlig når de har kattunger, sånn at de ikke skal komme under vann eller få dårlige opplevelser. Katter lever gjennom nesa, og det kommer jeg til å nevne litt senere også, så vær sikker på at ikke du har såp i vannet som katter skal leke i. Tilvenning med bilkjøring og ture. Det er ulikt hva som virker mest skummelt for en katt eller kattunge på ture. Og for noen er det mest på grunn av støy fra bilen eller lyd fra musikk, mens det for andre kan være fremmede lukter, synsinntrykk eller reiseburu i seg selv. De fleste kattunger klager på de første turene de tar i bil. Det vanligste er at de etter en tid finner sin egen ro i seg selv, og igjen legger seg ned og sover eller bare kikker rundt seg. Det beste er å ha en biltur som lar kattungen få den erfaringen, og ikke avbryte turen mens kattungen fortsatt klager. Mange er fristet til å forsøke å trøste kattunger verbalt, men dette fører jo som regel til at det tar lengre tid før kattungen finner denne roen. Så derfor anbefaler jeg, selv om det er veldig fristende til å snakke med trøstende stemme, og at det kan høres litt brutalt ut, er å la det være, for at kattungen raskest mulig skal få denne erfaringen, sånn at den greier å finne roen og legge seg ned. Når kattungen først har funnet denne roen, så kan det være lurt å stanse bilen for en pause etter en kort tid. For nå er det på tide å snakke oppmuntrende, si kos og gjerne litt snacks, og det å få komme ut av reisebur litt før man returnerer hjem. Og det er egentlig for å forsterke adferden man ønsker. Og så er det noen råd på veien. En katt med panikk
er noe annet enn en katt som klager eller er skeptisk. Opplever du at en katt har panikk, så skal du umiddelbart avbryte tilvenningen. Du skal aldri fortsette en tilvenning hvor en katt har panikk. Da må du bare stoppe det. Det vil aldri gjøre godt å fortsette en tilvenning. Katter skal alltid være sikre i et godkjent reisebur under alle reiser. De skal aldri under noen omstendigheter være ute av buret mens bilen er i gang eller toget er i gang, både for deres og andres sikkerhet. For å dempe uro hos katter under reise, så er det viktig å ha et reisebur som katter er godt vant til og som passer den i størrelse. Her må du allerede før du skal reise med katter gjøre den vant til buret. Og som sagt så lever katter gjennom nesen, sånn at ha gjerne et teppe som den vanligvis ligger på for at den skal trygges av egen lukt. Eller så kan du også bruke noe som heter Feilvei, det er en sånn spray som du kan bruke i buret i forkant av turen. Mange responderer veldig godt på den, og så demper uro og angst og sånt. For enkelte katter så kan det hjelpe å ha et tynt teppe eller pledd over buret for å dempe bråk eller lukt eller synsinntrykk som er skremmende. Men husk at ikke alle liker det, så du må nesten se hva din katt synes er best. Og så husk at teppet aldri skal være sånn at det er sånn tett eller utfører noe fare for katter på reise. Ha også alltid et godt underlag for katter å ligge på i reiseburet. De fleste katter hverken spiser, drikker eller går på do under reise. I hvert fall ikke de første gangene. Så sørg for at den har gjort det før reisa, og også at den gjør det etter reisa, så det er viktig å se at den spiser og drikker og går på do og gjør begge deler. Noen takker derimot likevel ja til våtfôr. Den inneholder både væske og mat til korte ture. Så dermed så slipper du å ha med deg vann som blir sølet eller sånn som det. Lykke til med tilvenninga, og hvis du har spørsmål så er det bare å skrive det i kommentarfeltet eller ta kontakt med meg. Takk for at du så på.